to Molde Kino, where the experience of movies can be learned. Now, get ready for the ultimate movie, The Passion of Christ. Now turn off your mobile phones. No, you, and you, and you up there. Well, thank you. Well, have a nice movie experience, and watch this beautiful movie. Thank you. Så, sitter du her, Rupen? Jeg vet ikke hva her. Jeg fant en bok. Ja, hva er det den boken handler om da? Det handler om en mann som kan veldig mange rare ting. Vet du hvem det er? Nei. Det er Jesus det. Og han kunne gjøre veldig mange undre. Han kunne for eksempel gå på vann. Ja, det kunne den. Det vil du sikkert prøve en dag. Men... Lykke bade. Lykke bade. Ja, lykke bade, ja. Ja, men det er litt kaldt i sjøen nå, vet du. Men, det var ikke alle som gikk direkte til Jesus. Åh? Nei, de ville ikke ha han der. Det var mange folk. Det var mange folk som ville prøve å ta han. Hvorfor er det? Fordi han var veldig snill. Men folk likte ikke at han var veldig snill. Hva er det med synligheten kunne gå på vatten her? Det var kanskje med synlig på det, ja. Jeg bare tenk på det. Det er for rotten. Ja, så når Jesus sto opp da, fra de døde, så han måtte jo besøke pappaen sin da, ja Gud.
Så han for opp til det høyeste huset han visste om i byen for å prøve å, ja, komme opp til pappaen sin. Det er jo ikke noe, mann! Ja, det gjør det, ja, men du, nå er det nok for den her Jesus-snakket. Nå går vi igjen til med, så spiser vi litt førstekake. Kom igjen nå. Kom så godt. Nei, nei, nei. Feil. Tilbake. Det er ikke Jesus for ingenting der, altså. Ja, ja. En er grei, så er det noe stress.